Jeg er fra Leje her Boksen. Jeg stiller dig nogle spørgsmål. Ja. Hvad synes du om, hvordan er situationen med kvindeboksning ude i verden? Er det en, synes du, der er mange gode bokser, eller er det svært at få gode modstandere? Akkurat nå så er det vel litt grann flatt. Vi har mistet en del profiler i kvinneboksing. Lucia Raika, Mohammed, nei, Mohammed. Leila. En gang til. Nei, akkurat nå så er det litt flatt. Vi har mistet en del profiler som Lucia Raika, Leila Li, og det er veldig viktig for de amerikanske jentene på banen. Men gode boksere, det er det jo. Gode kvinnelige boksere, det er det alltid. Det er kun disse store profilene som kanskje mangler litt grann akkurat nå. Hvad med din ærkerival fra amatørdagen og også professionel, Vinnie Skovgaard, har lige trukket sig tilbage? Hvad synes du om hendes karriere? Og nei, når jeg leser at hun hadde lagt opp, så synes jeg det var skikkelig trist, fordi Vinnie Skovgaard er en veldig, veldig bra bokser, og hun er bra for kvinneboksing, hun tar seg bra, hun er smart, hun er en bra menneske, hun er en knallgod bokser, hun hadde fortjent mye, mye lenger og mer, fått mye mer igjen for karrieren sin enn det hun følte hun selv fikk da. Jep. Hvad synes du om, nu bokser du i Koncerthuset, hvad synes du om legendernes kamp, Brian mod Evander? Er det en kamp, der kan, hvad synes du om den? Nej, jeg tror det bliver morsomt. Brian Nielsen er helt hysterisk vigtig. Jeg holder på at lære mig ihjel. Han er jo kjempemorsom, og Evander, han er jo en legende, så jeg tror, altså dette er en kamp som egentlig ingen er sikker på hvem kommer til å vinne, så, og det er jo noen som alltid gjør en boksekamp spennende. Synes du, det er i orden, at to så gamle mænd går opp i ring mot hinanden, eller er det en okay kamp å arrangere, eller er det til grin? Eller hva synes du? Nei, altså, jeg noen mener jo at kvinner ikke skal gå opp i ringen, og så hvis det er Evander Holyfield og Brian Nielsen ønsker å gjøre, så for all del, la dem få bokse. Kanskje det kan bli en bra kamp ut av dette, hvem vet? Nu har du bokset et par gange i Danmark. Hvad med din fremtid? Er det noget, vil du til USA, eller er du tilfreds med at bokse på de tyske stævner, eller hvad? Hvad synes du? Ja, nei, altså jeg har jo sist bokset jo i Tyskland i november, tror jeg det var, så har bokset i Danmark etter, så det er jo litt forskjellig. Jeg har bokset både i Tyskland og Danmark, men jeg stortrives begge steder. Jeg er vant til å bokse utenlands, i Norge så er jo ikke proffboksing lov, og jeg er veldig heldig for jeg har en lang amatørbakgrunn, og der var jeg vant til å reise rundt og bokse over hele verden, så for meg så spiller det ingen rolle hvor jeg bokser. Men selvfølgelig, jeg har bokset en gang i USA, det var utrolig kjekt, og det skulle jeg absolutt gjort igjen. Det har jeg veldig lyst til. Fantastisk. Ja. Så du har ingen spesielle modstander, du går efter, end du drømmer om, men du vil jo gerne have læst, du vil gerne samle alle de fire bælter. Mm. Er der nogen specielle drømmemodstander? Ja, det er jo samle de fire bæltene selvfølgelig, og så bare tage for med de bedste jenten i bælter og let bæltervægt. Okay. Du kunne godt forestille dig at bokse i let bæltervægt. Hvad sagde det? Undskyld, du vil gerne gå ned i let bæltervægt, også for at få gode modstander. Ja, i kvinneboksing sånn, så går det litt grann, det er egentlig litt det samme, disse tre vektklassene her, så å ta de beste jentene der, det, og liksom bli en slags, bli regnet som den beste av de beste, det er jo definitivt noe som er litt fristende. Jamen, er der flere spørsmål vi skal på? Fight more in future in America, or just in... Because you have next month a very big article in Ring Magazine. Yes. Oh, yeah, yeah. Nu kommer du i Ring Magazine, The Fight. Ring Magazine, det er næste måned. Hvad betyder det for dig? Det må da være en stor ære. Ja, det er, altså når nogen spørger mig, hvad som er de største øjeblikkene mine, så kommer det til at være et af det. Absolut. Det er jo helt... Det er jo liksom boksebibelen, og de har jo ikke sluppet inn jenter nå før nylig, og at jeg, altså en jente fra Norge, blir en av de første som blir intervjuet til Ring Magazine, det er
Overveldende er vel kanskje. Nei, det var stort. Det er definitivt et høydepunkt i karrieren min. Ja, det er det høye som er gått med folk. Ja, det er stort. Veldig, veldig stort. Så kunne man som har kommet med et lille råd, så det næste mål, det kunne måske blive årets bokser. Ikke så fort. Næste råd, det er at blive årets bokser måske. Fight of the year. Ja, ja, ja. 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 Hvad synes du om, at boxing er ulovligt i Norge? Nej, det er jo... altså, jeg er ikke så vant med det, sant? Det har vært ulovligt hele livet mitt, og det er noe som er helt naturlig for meg, men som er selvfølgelig helt unaturlig når jeg reiser ut og så ser at stemmer bare i Danmark og Sverige og Tyskland. Så det hadde jo vært veldig morsomt å kunne vokse på hjemmebane en gang da, selvfølgelig. Det er definitivt et stort... Det hadde vært stort. Men om det skjer, det er jeg ikke sikker på. Det er veldig fint. Vi får se. Har du en boksidol? Jeg har egentlig veldig mange forskjellige idoler. Både innenfor boksing, innenfor musikk, politikk. Kanskje flere av venninnene mine er jo idolene mine til tider. Så jeg kan ikke si ett i boksidoler. Det er veldig mange som inspirerer meg på veldig mange forskjellige områder i livet. Hvad har du nogen forestillinger om, hvad du skulle foretage dig efter din karriere? Er det noget, du tænker på, eller fokuserer du kun på din karriere? Nej, jeg jobber definitivt med det, bare for at jeg har en karriere som er kort, og når jeg er ferdig med den, så reiser jeg tilbake til Norge, selvfølgelig. Og har flere prosjekter på gang. Gjennom boksingen så har jeg blitt... Jeg har vært så heldig at jeg får være med på masse forskjellige eventer, for mange masse mails og henvendelser hver eneste dag, og blitt kjent med utrolig mange spennende folk, så jeg har hele tiden en del prosjekter på gang. Ja. Det er jo godt, nu. Hvad synes du, hvis jeg må komme tilbage til det, jeg tænkte på, hvis Brian Nielsen vinder eller taber mod Evander Holyfield, skal han... Hvad synes du, han skal bokse flere kampe, eller burde han stoppe nu, mens lejen var god? Hvad synes du? Jeg synes, at det må han finde ud af selv, at han er rigtig afgørelse på det. Yes, really funny questions. Jeg også spiller, jeg synes, de er gode. Sorry. How many years will your father boxing? What? How many years will you go on with boxing? Do you have a limit for yourself? I don't have a limit because for 2 years ago I told that the press I was going to box 2 years, and now I have 2 more years with Sauland, and right now I'm just enjoying myself. I'm having so much fun. Everything is going great, and you won so much, and you can. What can you win anymore? Yeah. Well, I'm just, there's always new goals, and I have my own goals, and the most important that it's fun and that you do, and I'm still motivated, and as long as I'm that, I will continue to boxing. When I'm not anymore, then I will stop. Yeah, thank you very much. Thank you. It's an ear to you. Thank good you. Luck on very Saturday. Nice, yeah. That thank makes you. Us smiling. Du er en hard intervjuer, vet du? Oh, sorry. Hey, hello, hey.